Hei, jeg heter Vidar Norskag. Jeg går på femte året på universitetet i Pech på tannlege. Jeg vil ha valgt universitetet i Pech fordi at det gir deg en veldig god... Vi har veldig mye pasientkontakt, og vi får høy teoretisk kunnskap. Universitetet har akkurat bygd en ny tannlegeklinikk, som er veldig moderne. Det er nye tannlegeskolestoler, nye instrumenter, så alt er tip-top shape. I tillegg så er det et veldig stort norsk studentmiljø i Pech. Så vi vil ha veldig mange norske studenter, og det er også veldig mange internasjonale studenter, så du vil få venner fra hele verden. I løpet av mine år i Pech så har jeg lært mye. Jeg føler jeg er en voksen person, og jeg føler meg klar til å starte jobb som tannlege.